Velkommen til modul 10, som har to temaer. Opphavsrett og digitale hjelpemidler for elever med lese- og skrivevansker. Opphavsrett, det er noe vi alle må forholde oss til. Selv om noe ligger tilgjengelig på internett, har vi ikke anledning til å bruke alt fritt. Du vil derfor få en kort innføring i hva loven sier, og hva som er bakgrunnen for at vi har en slik lov, og du vil få en innføring i ulike typer lisenser. Som resultat skal du være bedre i stand til å vurdere hva du kan og ikke kan bruke på nettet, og også reflektere over hvilke rettigheter du vil gi til andre på ting som du selv publiserer på internett. I den andre delen skal vi titte på digitale hjelpemidler for elever med lese- og skrivevansker. Vi skal se på digitale hjelpemidler som kan berike og gjøre hverdagen til de som har et handicap enklere. Vi har valgt å dele inn denne delen i fem temaer, og det er knyttet til teknologisk bruk av IKT. Den første, det er ordforslagfunksjonen. Det vil si at når jeg som dyslektiker skriver et ord feil, så får vi en uthevet rød strek som viser at dette er feil stava. Dette er standard i Word. Men dyslektikere skriver ofte andre feil enn det som vanlige mennesker gjør, derfor trenger man spesielle dysleksiordlister. Og vi har også andre systemer, nemlig med det som heter prediksjon, at man kan gjette seg fram til hvilket ord du skal skrive. Vi har også en del som handler om opplesing av digital tekst. Det er rett og slett at man får en syntetisk tale til å lese opp teksten i stedet for at du må lese den selv. Så har vi en ny spennende teknologi i stor framgang. Det er nemlig talegjenkjenning. Jeg er dyslektiker, og som dyslektiker har jeg alltid ønsket meg en sekretær. Og det har jeg nå på en måte endelig fått på datamaskinen, at jeg kan snakke ut i lufta, og datamaskinen skriver ned det jeg sier for meg. Et veldig stort fremskritt. Så har vi det som kalles for tekstgjenkjenning. Det betyr at jeg for eksempel kan ta bilde av en side, og få en app til å lese opp det som står på dette arket for meg. Og sist men ikke minst, det som kanskje er overbyggende overalt i denne modulen, det er at en god digital studieteknikk, det kan veie opp for mye av de utfordringene som ligger i selve handicapet. Vi kommer til å fiksere en god del på lydbøker i denne delen. Vi skal titte på hvordan man får lånerettigheter, hvor får man lånt lydbøker. Vi skal se på hvordan bruke lydbøker, for det er nemlig en utfordring for ganske mange elever. Og hvis den ikke er produsert av noen andre, så skal vi titte på hvordan du kan lage en lydbok selv. Og det har vi faktisk en oppgave i også. Den ene oppgaven i denne modulen, så skal du lage en lydbok av en digital tekst. Og i den andre oppgaven, der skal vi faktisk prøve ut dette som kalles for talestyrt skriving, diktering, transkribering, og så skal vi sammen også prøve å få lest opp den teksten automatisk med en talesyntese. Velkommen til modul 10.